en veteran og yngre og fantastisk poet. Masse kjærlighet til Patrick! Jeg var og så Oppenheimer her om dagen. Grei den, litt lange. Barbie var mye bedre. Men poenget er, i en scene har de skvist inn et par sekunder med skjermtid av, og en replikk om logikeren, legenden, Kurt Gödel. Jeg satt der sånn, yes! Kurt Gödel, martyren. Jeg er store fan, har sett et par YouTube-videoer om fyren, og lest en god del av Wikipedia-siden. Tragiske historie, egentlig. Kurt Gödel. Logiker, matematiker, mye annet. Født 1906 i Østerrike-Ungarn, nåværende Tsjekkia. Best kjent for sitt ukompletthetsteorem, som beviser at matematikk og lignende logiske system alltid vil ha sannheter, sanne teorem, som ikke kan bevises innenfor det samme systemet. Bare mistenkes. Og dermed at matte og logikk aldri kan forklare alt. Dette var en big deal i 1931, og særlig rystende for de som trodde på tall og logikk som svaret, eller i alle fall språket svaret skulle formuleres på, og så nå fant seg selv med føttene på ustø grunn, teppet trukket vekk unna de, avgrunnen avslørt av usikkerhetsprofeten Kurt Gödel. Etter en traumatisk revmatiske feber i barndommen følte Kurt seg ofte usikker. Andre beskrev han som en stille, genert og forsiktige fyr, og som et usedvanlig talent som totalt endret sitt felt i en alder av bare 25. Noen år senere, på slutten av 30-tallet, jobbet Kurt som professor i Wien, med en ganske jødisk omgangskrets. En kollega ble plapret ned på arbeidsplassen, og han selv mistet plutselig jobben og måtte rømme til statene for å unngå militærtjeneste. Dette preget Kurt resten av livet. Han følte seg ofte forfulgte, fornemmet fiender overalt, fryktet forgiftningsforsøk, for Kurt forstod bedre enn noen andre at det alltid finnes risikoer som ikke kan beregnes, fare som ikke kan logisk motbevises, sånn som faren for at noen har tatt gift i maten din. Kurt stolte til slutt kun på sin kjære kone, Adele, men så en kveld havnet kona på sykehus og kunne ikke lenger mate mannen. Uten henne kunne ingen forsikre om at maten ikke var forgiftet. Noen uker senere forlot Kurt Gödel oss. Dødsårsak, sult, som resultat av personlighetsforstyrrelse. I en sykehusseng i Princeton, som en advarsel til de av oss med en tendens til å tenke så mye at vi blir usikre på alt, lå et lik på 29 kilo. Tilbake på kinoen. Albert Einstein forteller Oppenheimer at han er bekymret for kompisen sin Kurt, som spiser så lite om dagen. Jeg synes egentlig det er litt usmakelig. En sånn tacky referanse for nerder som meg, unødvendig. I en allerede alt for lange film, sier jeg i et allerede alt for langt dikt. Som sagt, jeg foretrekk Barbie. Det var flere farger i den. Og ja, Oppenheimer var intelligent konstruerte, men det var fortsatt 3 timer med snakking og en eksplosjon. Og jeg har sett så mange mørke filmer om alvorlig bekymrede menn, at det var faktisk forfriskende å få identifisere seg litt med Ken.